Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen, velkommen, velkommen tilbake til The Sims 4. Veldig tomt hus fra forrige gang dette her nå, men de har fått inn de viktigste møblene, forhåpentligvis, sånn som komfyr og kjøleskap og toalett og sengene sine og sånne ting. Det skal jo være noen senger oppe i andre etasje her. De har ikke tapet, de har ikke gulvbelegg, ingenting. Så jeg er veldig spent på hvordan de tar imot dette her nå. Fumo. Ja, de er glad de har fått nytt hus, tror jeg. Ok, skal vi se. Da skal vi se hva som skjer her. Om folk faktisk vil gå og bruke doen, eller om de bare vil gå helt amok. Om de bare vil gå helt amok her. Ja, det ser ut som de... Ja da, de overlever. De klarer å leve på denne måten. Iselin, hun tror jeg er på vei opp for oss å se på soverommet sitt. Ja, hun skal danse, ja. Ja, hun skal inn på broren sitt rom og danse litt, hun. Og holde humøret oppe. Yay! Ja, det er kult. Du må bli med, du må bli med danse. Dans sammen. Du må bli med danse, junior. Jeg må se om dere kan dette her. Å, fysj, så fælt med gips på veggene og sånn, men. Det er noe så... Ja, men da koser de seg der oppe, og så her nede, så... Oi, sant. Hva er dere holder på med da? Kapune. Ungene er vekke nå, så da kan de være litt mer fri. Ok. Så det jeg liksom lurer på nå er jo, hvordan skal vi bruke penger nå? Altså, før jeg begynte opptaket nå, så vurderte jeg å bare gå rett inn her på byggemodus, og så legge golv der jeg kan til jeg ikke har mer penger. Men så kom jeg på det at det er ikke så lurt det heller, for jeg må jo huske på å ha penger til å betale regninger. Og så var det noen andre som sa at det klatrestativet her bør jeg heller ha bak i hagen, for det var veldig skummelt å ha det på siden av det som trafikken kjører forbi, så Iselin kan jo bli påkjørt og sånn. Og det er så sant, så det går an å bli det. Så smart tenkt. Det ser ut som alle er i god form. Det ser ut som alle er i veldig god form. De får i seg mat og greier. De har fått et stort og fint hus med sommerfugler inni. Jeg trodde det var flaggermuser. Men så galt er det ikke. Ok. Så, det jeg må sjekke nå. Skal vi se. Du skal på jobb om 9 timer. Marielle, du skal på jobb om 15 timer. Så du skal ikke på jobb med det første. Er du trøtt? Du er ikke noe spesielt trøtt. Så jeg tror det du, Marielle, skal gjøre... er å faktisk gjøre noen malerier, sånn at du kan fortjene inn det penger til familien nå, for det trenger vi desperat. Så vi skal bare speede opp tida her nå, og få dette gjort. De andre tror jeg klarer seg ganske greit selv. Trille, han gikk og la seg. Der var vi ferdig med et maleri. Ram inn og selg til samler. Og der tjener vi hvor mye? 363, så det er jo veldig bra da. Det er jo veldig bra da. Du skal lage et selvsikkert maleri. Skal vi se, du skal på skolen du om 7 timer, og så er du ikke trøtt en gang. Samme med deg, junior. Du skal på skolen om 7 timer du også. Så, dere burde egentlig bare gått og lagt dere. Jeg tror faktisk bare dere skal gå og legge dere. Selv om dere ikke er trøtte, for det er viktigere at dere er litt inne i døgnrytmen. Tenker jeg i hvert fall. Skal vi se, får du til neste maleri, Marielle? Før du går og legger deg? Det er en ting jeg må begynne å passe litt mer på her. Det er sånne ting som dette. Tren på å snakke i speilet, for eksempel, det kan jeg ta, og være alene, og så går det an å låse de og sånn. De har ikke jeg fulgt så mye med på, så det må jeg begynne å fulge litt mer med på. Skal vi se, junior, dra på joggetur, den kan vi huske. Lås en dør, den kan vi huske. Du kan jo låse døren din. Nei, du har ikke fått døren enda. Du har ikke fått døren enda, det stemmer det. Wow. Ok, er du ferdig med maleriet? Hva level er du egentlig? Skal vi se. Med maleri 7, ja. Oi, oi, oi. Det kommer seg. Er du ferdig med det nå? Skal vi se. Ram inn, og så selg det før du legger deg.
så skrur vi av TV-en tog. Sånn. Ok, Mariel, da kan du gå og legge deg. Sov. Da har vi 1377 allerede. Junior, hvorfor er du våken? Skulle ikke du vært til sengs nå? Ja, han får døgnet han da. Han får døgnet i dag. Jeg lar de gå litt mer selv og sånn nå. Vent litt, Junior. Vent litt. Du kan låse utre døra. Hvorfor ser ikke jeg utre døra? Sånn. Lås døren. Lås døren for alle. Sånn. Og så lås opp dør. Sånn. Da fikk han utført den. Og løp på tredemølle. Det kan du også gjøre med en gang. Gå der, og så trening. Å nei, han fikk ikke den. Hvorfor? Ja, han må kanskje springe i stolen, jeg vet ikke. Ok, vi speeder bare opp tida. Der ja, da kommer han. Ta et bad. Vi har ikke bad enda, så det går ikke. Bruk tredemølle i en time. Den låser vi. Speed mot tida, så det har gått en time. Så jeg vil prøve å satse på sånne poeng nå fremover. For det er ganske fort gjort å tjene dem opp. Gi noen et kompliment, den kan du huske på. Og bli energisk. For å bli energisk, så kan du ta deg en kjapp dusj. Ta en kjapp dusj. Da skal vel du i teorien bli energisk. Nei, han ble konsentrert han av det. Ok. Dra til biblioteket. Ok. Jeg vet ikke hvordan jeg får han energisk, men vi får bare ha en lås der. Han må jo bli energisk en gang i tida. Ja, lekser. Det er ikke dumt det, du, Junior. Det er ikke dumt det her, Tette. Du skal snart på skolen nå, du, nå. Om 3 timer. Han kommer til å være veldig trøtt når han kommer hjem. Hei, hva var det Junior sko? Nei, trillesko. Han skulle klemme Iselin, ja. Hva gjør Iselin på, da? Har du sovet? Jeg tror hun har sovet. Hun er veldig sulten. Du, Mr. Trille Trulle, kan du ta og så lage noe frokost? Server frokost. Eggerøre. Fikser det han. Ok. Så vi har litt grann penger nå. Så det jeg tror jeg vil gjøre er sånn. Og så tror jeg jeg vil satse på gulv og sånn først, jeg altså. Jeg liker veldig godt sånn type treverk på gulv. Så jeg tror vi skal kjøre noe sånn. Hvor mye vil det koste å legge der? 392. Vi gjør det. Og så skal vi legge videre her. Vi har 700 igjen. Vi har masse penger igjen enda. Så vi må også legge gulv her. Det vil koste 344. Og hvor mye vil det koste å legge? Nei, jeg har ikke råd til resten der. Så da bare venter vi litt med kjøkkenet. Vi kan legge en stripe, sånn. Så det blir samme tretype gjennom hele greiene her. Og folk ville ha den veggen her, så den kommer vi bare til å beholde. Så, ok. Da fikk vi litt lagt gulv hvertfall, så ser det litt bedre ut her. Jeg tenker at vi fokuserer på gulv og tapet og sånn først, før vi begynner å kjøpe nye møbler. De må ha større TV. Det er det ikke tvil om. Da lager han frokost. Iselin, har du noen sånne mål? Vær vennlig ovenfor Junior. Ja. Hva er det du holder på med da? Ok. Mariel, er du våken? Nei, ikke helt ennå. Iselin, om du har gjort leksene dine? Nei, det har du ikke. Og du skal på skolen øyeblikk, du. Så her må du forta deg litt. Her må du forta deg litt. Hun satt på barne-TV, men det er jo kanskje det nå. Hun må gjøre leksene først. Da må ikke forstyrre Iselina, så prøver hun å gjøre lekser. Skal vi se. Snakke om kunst, den kan vi låse. Trille, hva har du her? Tjen 100, den kan vi låse. Gjør rampestrekk med Junior, den kan du låse. Det kan jo bli litt komisk. Skal vi se. Klarer du å gjøre ferdig leksene før du skal på skolen? Hun skal egentlig på skolen nå, da. Kom igjen. Kom igjen. Du klarer det. Kom igjen. Du klarer det akkurat ikke. Der. Og så går du på skolen. Er hun på vei til skolen nå? Jeg tror hun er på vei til skolen.
Jeg tror det går. Hun litt sent ute, men det går. Ja, hun kom seg til skolen. Ok. Trille, han har gått på jobb. Mariel, du er veldig sulten, men det er frokost. Så du kan grabbe deg noe eggerøre. Og så etter du har gjort det, så tror jeg bare du skal male litt. For det er, ja, det er 5 timer til du skal på jobb. Så. Men jeg tror fortsatt du bare skal jobbe, altså. Male, mener jeg. Tror vi skal få tid til det. Hvorfor blinker det her da? For sent på skolen. Du er litt sent ute. Du, nå må du springe. Stakka, hun springer til fots jo. Hvem er det som ringer? Jeg var litt for sent. Ok, bare få gi deg mat. Jeg synes det ble fint hus, jeg. Og finere skal det bli. Finere skal det bli. Her er det noen som vil hilse. Munter innledning, det har vi det, vet du. Prat med Iselin, den kan vi låse. Bli kjent med Iselin, den kan vi låse. Det er naboene nå som kommer og skal ønske oss velkommen til nabolaget, tenker jeg. Han karen her, folkens, Kalle Pang. Det er en karakter jeg spiller med off-cam. Så... Og de kjenner hverandre fra før av. For saken er at når han, Kalle Pang, flytta inn i nabolaget, så kom Mariel på besøk. Og han Kalle, han bor her. Her har vi huset til Kalle. Så vi skal innom en tur til han nå, og det blir muligens en karakter jeg kommer til å spille med litt på livestreams og sånne ting. Men han er en, hva skal vi si, en person som er veldig perfeksjonist av seg. Og han er veldig kunstnerisk. Han har toppnivå når det gjelder kunstmaleegenskaper og sånn. Så han kan lære andre å male og sånne ting, så han er liksom en sånn superhelt innen kunst. Ok, men du Mariel, du må lage noen malerier du før du skal på jobb. Hvorfor kan du ikke det da? Er det på grunn av du er anspent? Stavehjelp. Det er stavekonkurranse på skolen, og Iselin har kommet til finalerunden. Men denne gangen har hun ikke engang hørt ordet hun skal stave. Iselin ser seg rundt og får øye på at klassens smarting viser henne notatblokken sin. Der det står et ord med sirlige bokstaver. Skal hun bruke hjelpen eller prøve å stave ordet selv? Jeg har tro på deg, Iselin. Jeg har tro på deg. Prøv uten å juksa. Iselin vet at hun kan greie dette på egen hånd. Hun lukker øynene, stenger notatblokken ute og gjetter hvordan ordet staves. Bokstav for bokstav. Feil! Smartingen bare rister på hodet. Men det er bedre å tape ærlig og redelig enn å jukse, eller hva? Ja, det er sant det. Det er et godt forsøk, Iselin. Det er et godt forsøk. Hvorfor kan ikke du male? Hvorfor er du så anspent? Fare, fremmed. Ja, men du må ikke være redd, han. Han fikser jo søppel og fordrag og greier. Han er snill, han. Slapp av. Luft frustrasjoner for noen. Det tjener vi litt poeng på. Så kanskje du bare lufter noen frustrasjoner her da. Få utløp. Skal vi se hva som skjer nå. Hva skjer nå? Nei, nå var hun glad nå. Nå var hun glad nå. Så da får du tid til et maleri. 2 timer til du skal på jobb. Klassisk maleri. Middelstort klassisk maleri. Kom deg inn igjen. Kom deg inn igjen. Du har ikke tid til dette. Sånn. Ok, fullfør det. TV-en ødelagt, ser jeg. Det ryker fra TV-en. Skal vi se. Skal Junior på jobb i kveld? Ja, han skal på jobb om 5 timer. Det er bra, for da får vi litt ekstra penger inn her. Gratulerer, Mariel har nettopp fullført et mesterverk. Oi, oi, oi. Da er jo det store spørsmålet. Skal vi selge det, eller skal vi henge det opp? Vi selger det med. Selg til kunstgalleri. Ho, ho, ho. Mariel, kom ned igjen. Du må selge det til kunstgalleri. Oi, oi, oi. Vil du selge dette mesterverket til et galleri? Du er i ferd med å selge et mesterverk. Dette er meget sjeldne kunstverk. Er du sikker på at du vil gjøre dette? Ok. Og da tjente vi 1080. Haha. Åh, det er jo skikkelig bra. Det er jo skikkelig bra. Og der er en veldig trøtt. Veldig trøtt junior hjemme. Jeg tror du først og fremst bare skal sove, for du skal snart på jobb. Det ser du når du skal døgne. Det er ikke bra det, ser du. Så sov. Og Iselin, hun er der.
Skal du ikke hjem? Hvorfor er det så trist? Klager og problemer. Fullfør lekser. Skal vi se. Vennlig introduksjon. Vi må prøve å få humøret hennes opp. Stakkar. Ikke vær trist da. Jeg ble trist deg god da. Tøys og tull. Flere valg. Morsom. Fortell tøysete historie. Jeg må prøve å få opp humøret. Ok, men det er bare en ting å gjøre da, Iselin. Det er bare en ting å gjøre da. Jørni, vi må til Jørni. Klem Jørni. Da kommer vi snart hjem her. Nå skal junior øyeblikk på jobb. Er du utvilt? Nei, det er du ikke. Hvorfor har du ikke lagt deg da? Du skal jo legge deg, du. Kom Iselin da, eller? Hvor blir hun av? Der kom hun. Stakker, hun er så trist, vet du. Ok, vi må ta en hele dag hvor Mariel og Iselin finner på et eller annet i lag. Tar seg en tur ut og spiser eller et eller annet sånt. Høres ikke det ut som en plan? Stakkars Iselin, hun er så trøtt. Nei, så trist jo. Jeg har ikke lyst til å avslutte her jeg nå. Why? Why? Trille. Du må komme. Datteren din er veldig trist. Veldig trist. Skal vi se... Nei, ikke skremme! Nei, ikke... Jeg trykte feil. Jeg synes det er sånn klem. Klem, der har vi klem. Stakker Iselin da. Tappte på ærlig vis. Det var på grunn av det greiene på skolen. Gi jo en klem da. Hva er det som skjer her? Ja, men hvorfor gir hun ikke en klem da? Flere valg. Morsom. Bank, bank, vits. Iselin, hvor er du på vei hen? Skal vi se, flere valg. Morsom. Fortell vits om lærere, det passer bra nå. Det passer bra nå. Ja, nå ler hun i hvert fall. Morsom. Gjør en etterligning. Så, de har tjent over 2500 allerede. Ok, det ser ikke ut så Iselin blir i godt humør med det første, så vi må finne på noe i lag med henne i neste episode, stakker. Så jeg tror Mariel skal ta henne med seg ut eller et eller annet sånt. Det er mandag, det er tirsdag, skal vi se... skal på jobb om 3 dager, så det passer egentlig veldig bra. Så jeg tror vi avslutter da, folkens. Ikke glemme å trykke like, og ikke glemme å abonner på kanalen, og så ses vi i neste episode av Sims 4. Ta-ta!